Skapelse, syndefall, storflommen, språk. Populært og lærerikt. Timen i dag en del av KRLE-faget. I bibelsporet lærer elevene ved å gjøre. Da sa Gud, det skal bli lys, og det ble lys. I løpet av 4 skoletimer lærer elevene hele bibelhistorien. De lærer på stikkord og bevegelser, og ved å høre fortellingene formidlet muntlig. Så fant en god mann, som han ga i oppdrag å bygge en svær båt. I over 20 år har tusenvis av elever over hele landet vært igjennom kurset, som tidligere het Vandring gjennom Bibelen for barn. Bibelsporet gir en oversikt over historiene og hjelper elevene til å se fortellingene i sammenheng. At han satte inn Josef som den nest mektigste i hele Egypt. Kurset er justert etter gjeldende læreplan og er ikke forkynnende. Saul! Harhjerta! Hva betyr det å være harhjerta? Bibelsporet bidrar til kjennskap og forståelse for nasjonal og internasjonal kristen kulturtradisjon. Det er en god ressurs til faget KRLE. Og gjemte han i en kurv på elva Nilen. Moses! Moses! Og nå vil jeg at du, Moses, skal sette folket mitt fri fra slaveriet. Sett folket mitt fri! Sett folket mitt fri! Aldri! Ok, Moses, dere skal få lov til å reise. Bare fjern disse froskene fort! En. Vi skulle da gå 7 ganger rundt byen den siste dagen. Roper vi på den, og så sier vi Samuel! Jeg sender Uria ut der hvor krigen er aller farligst. Profetene taler. Vil du vite mer om bibelsporet? Se våre nettsider bibel.no/bibelsporet.